of Alive. But whenever irriterer meg at han skal logge ut. Abyss also enters me. Okay, folkens. Let's do this. Det spillet jeg kaller Stairs, jeg burde dessverre ikke oppdatert den beskrivelsen over. Ok, det gjør jeg i hvert fall ikke. Okay, Toro game. Let's do this. Hvorfor kan jeg løpe nå? Jeg er veldig spent på, jeg vet egentlig ikke hva jeg skal for noe. Ok, den er tydeligvis lost. I'll need the code to open it. En kode. Hvor finner man den koden? Så vi leter etter en kode. Floor schematics and door codes. This could be very useful. What the fuck?
Ok, der kommer jeg ikke forbi. It's been ages and no one's come down here yet. What are we going to do, guys? We just need to sit tight and wait. They'll come get us when they realize we're gone. They could even be outside the door right now, just minutes from getting it open. We just have to wait. I don't know how much more of this I can take. Bicek, don't we have anything left to eat? No, nothing. Except. Except? Nothing. Jacob, go check the kitchen. Samuel and me will check the other door. Oh my god. So høy lyd, so intense. Fann, jeg hadde skrekspill. Looks like the exit door needs a fuse of its own to work. Okay. We need to do something, Samuel! What do you suggest, Isaac? There's nothing for us to do other than wait for help. And what if it doesn't come? What then, Samuel? What if help comes, but it's too late, and we've already starved? That's not gonna happen! They're gonna burst through the door and get us out of here. They have to. You know, it could be days, even weeks, until they find us. And we have to stay alive till then. The both of us. What about Jacob? If we're going to live, we need to eat. And the only thing left to eat Den var åpen i stad. What the fuck? For det var det her. Er det ingenting bak her? Nei. Den kan fortsette gå opp ned. Det er bare et spill. Det er bare et spill. Det er bare et spill. Slapp helt av. Thank you.
aner ikke hva jeg har gjort noe med. You are here. Freedom. Kitchen. Skal vi ned, der, ned der. Ja, det den. Jeg skal rett ned der. Til høyre. Så høyre igjen. Så ned her. Det der jeg kom fram. Der nå. Her. Her er det grønt lys. Her inne er det da tydeligvis noen ting. I'll need something to open the valve. Det er noe, ja. Men hva? Jeg er helt oppe der. Det er velvet jeg skal åpne. Gjennom der jeg kommer meg. There's nothing here. I'm starting to think we aren't getting out of this place. Did you guys find anything? We found something. At least until rescue gets here. Oh, really? That's great. What is it? Do you have it with you? We have it right here. Isaac, that's just a knife. Close your eyes, Jacob. And this whole nightmare will soon be over. Gud. Det her er så fucking creepy shit. Det er den som ble grenset, altså der jeg gikk gjennom. Det er ditt jeg skal. Det er storagen, det er der jeg prøver å komme inn og der oppe. Kanskje jeg prøver å komme bort der, er det en mulighet? Kitchen. Der er dere startet. Er det kanskje en svære døra jeg kan gå gjennom? For det er inne i det rommet. Kan jeg gå ut og se på kartet i stedet? Det er den som går rundt der og så bort. Hvis ikke kom noen flere lyder, den var så fucking søye. What the fuck er det der? Ha det bra.
Hva er det nå? Jeg er der. Kitchen er altså den døra der. Men kommer jeg da ikke inn? Står du fortsatt der? Ja, det gjør du. Det er noe for å åpne veldig. Dette er nok med døra. Det er sånn jeg kommer opp til velvet. Som er her. Hva jeg leter etter? Det var mørkt. Oh shit, lag. Nå åpner jeg en annen dør nå. Der borte er det noe som lyser. A loose valve handle. Should be a vault to use it on somewhere. Åh, så den vet jeg om det var noe. Hvor skal jeg nå? This is so fucked up. How the fuck could we do this? We killed Jacob. And we ate him. Isaac isn't going to stop. Please, slutt. Unless I stop. Slutt. Unless I kill him. Slutt. So I can live. Slutt. I have to live. Isaac has to die. Take it down. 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 So, står vi helt opp I gangen her. Perhaps I can use this to turn on the power and open some doors. Okay, we have got the power control room again. These electronics are practically ancient. I hope they still work. Nå skulle jeg på flere steder å åpne dører. Jeg kan fortsatt bare ha på en dør. Så der hinner jeg vært. Så jeg prøver å ta den da. Det en som Det den.
nødt til å være til det. Kan vi ikke prøve å gå ned på den? Den. It has to be done. Jacob was weak, and we have to live no matter what. I have to live no matter what. What the fuck, shit? I have to live. And Samuel has to die. Frysninger. Å, fy faen. Jeg har ikke lyst til å spille det her mer. Jeg har frysninger. Jeg har så frysninger. Å, to dører. Skal vi prøve å gå til den, da? Å, fy faen. Jeg har så frysninger. Og nå kommer det til å skje noe igjen. Å, herregud. Her var det absolutt ingenting. Nå er det virkelig av på. Å, fy faen. Kan jeg ha på alle nå? Nei. Hva er det som jeg finner? Ikke den. Der. Nå kan jeg komme opp der. Slutt å legge, da. Igjen! Stai! Fett, jeg får ikke gå med hånda dine. Hånda, faktisk. Herregud. Jeg hater det spillet. Det er forferdelig. Oi, ikke igjen. Bare snu da. Kom igjen. Løp. Den er oppe. Litt. Rundt her. Inn der, ned her, bort her, kom igjen.
mer her. Inn den. Bort her. Han er borte. Marit i natt, jeg lover. Hva faen? Koselig at bare døren åpner seg sånn helt tilfeldig, liksom. Yes! This could get me out of here. Det er det mest creepy spillet jeg noen gang har spilt, eller aldri spillet skrekker det jeg har vært her. I don't know if you can hear me. Åh! Or if you even care. Åh, fy faen frysning. But I'm begging you to end this nightmare and take me out of here. I will do anything, just make it stop. Nei, ikke flash med lyset. Shit, fuck, no. Not now, damn it! Calm, Peter. Stay calm. Camera flash. I can use the camera flash. Fink da, fink. Jeg får gjort noe. They have to come.
tror spillet blir intenst, ass. Hva skjer nå? Jeg vil ikke at... I'm in here! Can you hear me? We can hear you! Are you okay? Can you open the door? Stand back! We're coming in! Klart jeg det? Jesus Christ! Are you okay, sir? After this ordeal, I took some time to look up the case of Jacob Donner, Isaac Eddy, and Samuel Reed. Samuel survived his friends and was rescued, but he brought something with him from the darkness. Soon after he regained his freedom, Samuel Reed kidnapped and murdered an 8-year-old boy, took his body down to the same shelter, and ate him. The authorities found him, and he was sent to a mental hospital, where he still remains. This was 5 years ago. Det en svenske som har laget spill, ja. Joachim Lundström. Det svensker som har laget det. Kristoffer Bjørn, Nils Ryborg, Jakob Jansson, Cornelin Svensson, Andreas Borgersen, Jonathan Wiesing, Ole Backström. Ah, ja, det var et utrolig skummelt spill. Faen i helvete. Thanks for playtesting this demo. Ja, det var et utrolig bra spill. Det var et sinnssykt bra lag og jævlig skummelt. Åh, fy faen. Åh, Gud. Det her blir da lagt ut som en video, så takk for at dere så på alle sammen. Vi kan ha avslutten. Så takk for at dere så på alle sammen, dere som har sett på videoen. Så, ja. Nå blir det streamet nå, så ha det.